Det er usemje i Høyre om fremtiden til oljeskatten og leiterefusjonsordningen. Er det konservativt å la oljeskatten være som den er? Eller er det konservativt å endre den for å passe bedre på statens penger? Vel møtt til Politisk kvarter. I dag legger Høyre frem andre utkastet til partiprogrammet som skal behandles på landsmøtet. Og en liten setning kan skape den heftigste debatten der. Setningen fra et mindretall i programkomiteen er slik. Gå gjennom og evaluere skatte- og avgiftssystemet for petroleumsnæringen for å gjøre endringer for å skjerme staten for øka risiko. Det er leder av Oslo Høyre Heidi Nordby Lunde, fiskeriminister Odd Emil Iversen og deg, tidligere unge Høyre-leder Sandra Bruflot, som utgjør mindretallet bak denne setningen. Hvordan fant du ut at du ville åpne for en diskusjon om hele oljeskatten midt under en av de verste krisene for oljebransjen? Jeg tror at vi må jo ta diskusjonen på et eller annet tidspunkt, og jeg synes jo at det høres ut som at det egentlig aldri passer. Men for oss så handler det om å sikre norsk økonomi, fordi skattereglene våre de ble laget på et tidspunkt hvor bruken av olje og gass gikk opp, og så var tilbudet ganske begrenset. Og da var det jo veldig fornuftig da, for staten å ta høy risiko, fordi hvis vi fant olje, så ville lønnsomheten være veldig stor. Og da, derfor så valgte staten å ta høy risiko, og vi valgte å gi ekstra insentiver for å leite etter olje og gass, og det var veldig fornuftig. Men nå er jo det snudd egentlig ganske opp ned. Vi forventer at etterspørselen etter olje den kommer til å gå ned, samtidig så har vi store mengder olje og gass som kan hentes opp. Og da mener vi at det er fornuftig å diskutere hvilken økonomisk risiko vi er villige til å ta, og om vi burde gjøre tilpasninger i skatte- og avgiftssystemet, sånn at vi ikke sitter igjen med en høy regning fordi vi har gjort ulønnsomme investeringer. Og til Dagsrevyen i går så sa du også at det er redde for at den går inn i ulønnsomme prosjekt fordi skatteregimet, og da sier det i utgangspunktet at det femner over alt ved dette oljeskatteregimet, ikke bare leite refusjonsordninger som vi skal komme tilbake til, men at det regimet er for gunstig. Hva slags ulønnsomme prosjekt kjenner du til i dag? Nei, altså, det vil jo alltid være et spørsmål hvilke prosjekter man går inn i. Og det som er litt sånn ekstra krevende er jo at det er jo faktisk fordi at det tar så lang tid da, fra man finner et oljefelt til man starter produksjon. Det tar minst 10 år, så vil du faktisk si at det er lønnsomheten og risikoen fra 2031 som er relevant for leiting og funn som gjøres i år. Og poenget er jo å gå gjennom... Jo, men hvis oljeselskapene går inn i et prosjekt i dag, så er det vel basert på en utrekning av lønnsomhet. Og vet du om ulønnsomme prosjekt som er sett i gang i dag på grunn av dagens skatteregime? Vel, jeg vet at når marginene er små, så har det noe å si hva selskapene tror at de kommer til å få igjen av gevinst. Og det er ingen tvil om at vi tar en veldig høy risiko. Vi har satt ned masse utvalg, noe politikerne er ganske glad i. Det har vi gjort før. Det er ikke sånn at det er en ny idé. Og veldig mange av de peker på at vi har insentiver i dag som gjør at vi tar en veldig høy risiko. Og det er, som du sier, helt utenom leterefusjonsordningen. Sånn at dette er ikke noe vi liksom finner på, eller noe vi lurer på om kan stemme. Dette er det flere utvalg som har pekt på før, og Finansdepartementet sier det selv. Det er for gunstig med investeringsfradrag, det er for gunstig når friinntekt og rentefradrag på særskatten slår feil ut, og man har avskrivningsregler som gjør det veldig mye mer lønnsomt enn investeringer på land. Sånn at det er ikke noe vi finner på, og det er heller ikke sånn at det er nødvendig, mener jeg, å peke på akkurat hvilke prosjekter det er, fordi det er ingen tvil om at når marginene er små, så har det noe å si hvor høy risiko staten tar. Og den mener vi at det er fornuftig å se på om rett og slett er for høy. Ok, så har du så langt ikke nevnt klima med et eneste ord? Nei, men for noen så vil dette helt klart være et klimaforslag også, og jeg mener jo at det har noe å si når vi sier at vi skal nå klimamål som forutsetter at produksjonen går ned og erstattes med noe annet. Men så vil jeg også ha sagt, da, fordi at jeg ser at Linda som leder programkomiteen sier at hun forutsetter at Høyre er for oljearbeidsplasser, og derfor går man mot den lisensen. Men jeg må si at det synes jeg er en veldig sånn unødvendig polarisering av debatten, fordi nettopp fordi vi skal ha norsk olje- og gassproduksjon i flere år fremover, så må vi tilpasse oss at verden rundt oss har forandret seg. Vi har lavere oljepris, vi får lavere etterspørsel, og vi har funnet mye olje og gass som kan og skal hentes opp.
Men vi er nødt til å se at verden har endret seg, og forutsetningene har endret seg, og da må vi passe på at vi ikke tar høy risiko. Ok, Linda, som du viser til, Linda Helleland, hun er ikke her i studiet i dag, men det er du nestleder i programkomiteen, Henrik Asheim, så da får du ta den ansvar for påstand om polariseringen her da. Ja, det skal jeg ikke bidra til. Jeg synes det er en helt legitim debatt å ha i Høyre nå, om man skal gå for dette eller ikke, men jeg er uenig med mindretallets forslag. Og det er jeg både fordi vi har et skattesystem i dag som har bidratt til at vi har mange små aktører på sokkelen som leter etter olje på ulike måter. For eksempel Johan Sverdrup, som egentlig nylig er realisert, kommer til å ha inntekter på 900 milliarder kroner og er nedbetalt på 16 måneder og ble funnet av et lite svensk leterskap som heter Lundin. Og tror du da at det er flere slike Johan Sverdrup-felt å finne? Ja, det tror jeg det kan være. I hvert fall at det kan være flere områder på norsk sokkel som betyr store inntekter for staten også i fremtiden. Og det er grunnen til at vi har det systemet som gjør at hvis det lønner seg for selskapet, så lønner det seg for staten. Altså, selskapet skal jo også regne inn alt det av fremtidig CO2-avgift, alle sånne kostnader, men så skal de ta en risiko ved å lete. Den er vi med på å ta, mot at de betaler store skattebeløp inn hvis de finner dem. Men du hørte Bruflot peke på at også Finansdepartementet ser denne problemstillingen, at risikoen har begynt å bli for høy. Ja, så Finansdepartementet mener vel alltid at all skatt bør være helt nøytral. Det mener de nesten uansett hva vi snakker om. Men det som er faktum er at Finansdepartementet sitter jo også og forvalter et oljefond på over 11 000 milliarder kroner, så helt galt kan det jo ikke ha gått. Og det er jo fortsatt sånn at vi har store oljeinntekter, og det letes fortsatt på norsk sokkel. Bruflot. Ja, og det er jo grunnen til at man tar en høy risiko, er jo flere ting. Det er både direkte investeringer, det er statens pensjonfond, altså det er mange ting. Men poenget er jo at når vi har et skatteavgiftssystem som er tilpasset at oljealderen faktisk var foran oss, så er det veldig rart at man ikke sier at den bør vi gå gjennom og se om vi burde gjøre noen tilpasninger, fordi at verden ser ganske annerledes ut. Og så mener jo ikke jeg at vi skal gjøre endringer bare for endringens skyld, eller at jeg har så lyst til å sende liksom kjipe signaler til næringen, eller hva enn som skulle ligge bak. Så hvis man går gjennom da, og finner ut at nei da, vi kan fortsette i samme tralten som før, og det gjør ingenting at vi har et skatteavgiftssystem som er tilpasset en litt annen virkelighet, ja, så trenger man jo ikke å gjøre endringer. Men det er jo litt rart, synes jeg, at man tenker at vi kan fortsette med regler og skatteavgiftssystem som vi hadde før oljeprisfall, før finanskrise og før korona, og mens vi hadde oljealderen foran oss, og før vi forpliktet oss til Parisavtalen i tillegg, uten å tenke at kanskje vi skal se på om dette er like fornuftig for fremtiden. Ja, for det er jo et sentralt spørsmål, Asheim. Har ingenting endret seg siden 2005? Jo da, men i 2005 så kom disse tiltakene, kom jo ikke fordi nå er det bonanza på norsk sokkel, de kom fordi man var redd for å ikke finne nye felt. Så man laget denne typen insentiver for å lete. Mener du det samme premisset gjelder i dag? Vi trenger flest mulig aktører inn på sokkelen, for det er så mye mer å hente. Ja, definitivt. Altså, det som vi skal gjøre, vi skal både få ut alt det som er i de områdene som er åpnet, og så må vi lete etter mer olje. Og perspektivmeldingen sier jo selv at innen 2050 så vil antagelig produksjonen ha falt med 63%. Det er inkludert at man regner med nye funn. Så det vil bli en mindre motor i norsk økonomi, men det er ikke sånn at vi har oljealderen bak oss eller foran oss. Vi er midt innen. Og da må vi også ha et skattesystem som bidrar til at vi også skaper arbeidsplasser, verdier, men også finner nye funn. Men det Bruflotter jeg vil er jo å utrede egentlig i første omgang. Hva er det du frykter med denne utgreiningen da? Jeg mener at det er et veldig rart tidspunkt å utrede om det er for lukrativt å lete etter olje og gass på norsk sokkel når det vi vet er at vi trenger å finne nye felt. Det er helt fint å alltid ha en diskusjon om man kan godt utrede ulike ting i systemet vårt hele tiden, men det å signalisere fra landets største regjeringsparti nå, at nå skal vi se på om det skal bli mindre lukrativt å lete etter olje og gass på norsk sokkel, det mener jeg er helt feil, både politisk, men også signalmessig. Bruflot, jeg stilte et spørsmål. Ja, okay. Ja, bare for å si det da. Det finnes jo ganske mange andre ting enn leterefusjonsordningen. Jeg nevnte det jo i sted, og det er de skatteutgiftene. Det går på friinntekt, kortere avskrivningstid, rentefradrag, garantert utbetaling av skatteverdi av investeringer eller underskudd. Og poenget er jo uansett da, at når vi tar høy risiko i stedet for at selskapene tar mye av den risikoen, så gjør vi jo det akkurat som Henrik sier, fordi vi vil ha høy aktivitet på norsk sokkel. Og da har vi absolutt mulighet for å få høy avkastning, men etter hvert, når vi fortsetter med de samme gamle reglene, for å si det sånn, da, så tar vi også større risiko for tap, fordi vi har nådd toppen. Og det er det som er poenget her. Og så mener jeg at ja, jeg skjønner at man kan mene at dette er et dårlig tidspunkt, men det er ikke så lenge siden man fikk gjennom en oljepakke i Stortinget, fordi at vi står i en koronakrise, så
at jeg mener jo nesten at det også gjør at det er litt naturlig også, når den uansett skal tilbake, at man vurderer hva det er vi, hva slags skatteregler og avgiftsregler skal vi ha for fremtiden, for det handler jo om at vi, uansett hvordan man vrir og vender på det, så er vi nødt til å omstille oss, og hvis vi mener at vi skal ha norsk olje og gass i fremtiden også, så mener jeg at vi gjør både skattebetalerne og den næringen en bjørnetjeneste egentlig, ved å ikke si at her er vi nødt til å se på om vi burde tilpasse oss, fordi verden har endret seg, koronakrise eller ikke. Jeg vil jo nesten si at det er et ekstra argument, nettopp fordi at, ja. Timingen er perfekt, egentlig, sier Bruflot her. Nei, det mener jeg ikke at den er. Den skattepakken som kom til oljenæringen den gang var jo egentlig for å redde leverandørindustrien. Fordi uansett om vi skal gjennom en omstilling, så anbefaler jeg ikke å gjøre den på ett år. Det vil bare bety massiv arbeidsledighet og at man mister veldig mange viktige industriarbeidsplasser. Så det, og det er det ingen av oss som vil. Det er det ingen av oss som vil. Men kort til slutt, Bruflot, jeg må bare... Vi skal ha med oss Magnus Takvam her også. Tror du på... Det tror du vel kanskje er et dumt spørsmål å stille, men hvor stor er sjansen for flertall for dette? Ja, jeg håper at hvis man går inn i det med en litt sånn fordomsfri debatt og tenker at dette handler om å sikre norsk økonomi og sikre den omstillingen vi uansett må gjennom, så har jeg tro på det, fordi høyre folk liker å være økonomisk ansvarlige, og så merker jeg meg at vi har med oss både en fra regjeringsapparatet og en fra Stortinget, og da tenker i hvert fall jeg at sjansene bør være der i hvert fall. Ok, takk skal det ha, Henrik Asheim og Sandra Bruflot.